Den norske mannen født med tøfler og ikke med ski på bena. Det hevder mange av de mennene vi nå møter i kveldens Migrapolis. Ikke menn egentlig litt undertrykt her i landet da? Nei, det ikke så dårlig stilt med oss. Nei, nå må du skjerpe deg da. Utenlandske menn som kommer til Norge, ikke bare må gi fra seg passet, men gi fra seg ballene sine også. Du må se halvparten av regjeringen er bare damer. Jeg bare glem det. Nå skal du få møte en maskulin kar. Ali. Nå vi her i vinterkulla på vei til jobb. Men hvorfor kom du til Norge egentlig? Jeg må bare innrømme det kjærligheten som har vært avgjørende at jeg bestemte meg. Det vanlige, med andre ord. Ja, riktig. Helt riktig. Men hva det du møtte som marokkansk mann i Norge? Hva var det første du opplevde når du kom hit? Jeg har kommet fra en annen kultur, da mat har veldig mye betydning. Da jeg kom hit, det som husker jeg mest, at de første månedene, at kona satt og så på film. Vi var abonnert på filmene, så vi så på film og spiste matpakker, spiste brødskiver med ost. Og da ble hun mett, så spurte jeg, skal vi spise middag? Hun svarte meg, jeg mett. Da fikk jeg sjokk. Det betyr at det var ikke noe middag, og hvis jeg skal spise, så må jeg klare meg selv. Okay. Og derfor av den dagen så har jeg lært ganske mye. Så jeg har blitt flink kokk i Norge. Du har lært at du må klare deg selv hvis du skal overleve her. Det var det som var saken, ja. Du ikke sånn i Marokko, eller? Nei, det litt annerledes. Der kjønnsroller klart og tidlig, og der, her litt forvirring av og til. Det kan bli litt forvirring av og til. Men jeg angrer ikke, så du lærer mye. Du lærer mye. På læreværelset møter jeg to kolleger av Ali, og jeg lurer på hva de mener er kjennetegnene for den norske mannen. Det må være at vi hjelper til på kjøkken og vasker og... Nå har jeg bodd alene i mange år, altså da må jeg gjøre det selv uansett. Jeg har aldri vært mann i Norge, men jeg har jo vært gift et par ganger da. Nei, jeg er gift nå, det var ikke det. Men mann i Norge skal liksom hjelpe til mer hjemme enn andre kulturer, men du skal bare sette alle kranglene hjemme hos meg, så jeg ikke så helt sikker på det der. Det et evig tema hjemme hos meg, om å rydde og ta en rettferdig andel av middagslaging og sånn, og begge i full jobb. Men tror jeg den norske mannen mer diplomat, mer flink til å forhandle? Johanne? Hvordan Ali som mann? Er han en myk mann, eller? Han en person som tar mye plass. På hvilken måte da? Han kan hisse seg fort opp, og så tenker han ikke alltid gjennom... Altså en norsk person er mye roligere og reflekterer og tenker og tør jeg bli sint nå. Han bruser opp uten når han sint, så han sint, og det merker man. Så jeg har måttet lære meg å bli temperamentsfull også, faktisk. Det en av de tingene, ja. Det var jo en periode han av en eller annen årsak ikke gadd å gjøre noe husarbeid, og jeg tok meg av det meste i ganske lang tid, og når han da klaget at det var skittent bak sofaen, så skal jeg si det eksploderte her også. Hvordan taklet du det, Ali? Dame som eksploderer når du gjør det vaske. Da skjønner jeg alvor også. Men en tradisjon Ali har tatt vare på er stor middagssamling med familie og venner hver fredag. Det er jo veldig tøft selvfølgelig. Det er ikke lett. Først du kommer fra et land hvor det er liksom mannfolk som dominerer nesten alt da. Og så kommer du til Norge, og hvis du skal kjøre samme opplegg her, det funker ikke, ass. Bare glem det. Du må se halvparten av regjeringen er bare damer. Jeg bare glem det, for å være helt ærlig. Så du må, som man sier, du må integrere deg i samfunnet. Ja, som mann, ja. Ja, som mann, akkurat. Hvilke opplevelser husker du når du kom hit, da? Det er uendelig. Jeg opplever en dag, skal jeg fortelle deg. Ja. Nei, det handler om likestilling her i Norge, og det er ikke lett.
Likestilling er et veldig vanskelig tema, altså. Så jeg husker i hvert fall en gang når vi fikk barn at jeg satt, koste meg med mat, og så plutselig hørte jeg fra kona som sa til meg, nå må du skifte bleie. Jeg trodde ikke det var sant, altså. Og så jeg lat som jeg ikke hørte noe, så jenta det på en pen måte nå. Kan du skifte bleie? Dette går ikke an, altså, tenkte jeg. Er det sant? Skifte bleier, det er hjemlandet våre, så mannfolk skifter ikke bleier. Nei, det er bare kvinners jobb, det. Ikke mannfolk. Ja, men etter hvert så måtte jeg faktisk skifte bleier. Det er ikke noe å diskutere. Ja, det var ikke lett. Men hvordan møtte dere to hverandre her da? Dere er jo samme situasjon. Ja, det var, fra min side var det en morsom historie. Fordi når jeg kom til Norge, så første gang reiste vi med en gang til familien min på Toten. Og der, jeg kunne ikke språket. Familien hennes kunne ikke engelsk. Eneste jeg kunne kommunisere med, det var henne. Hun var opptatt med familien selvfølgelig. Og så satt vi rundt bordet, og ingen snakket til meg. Det var mørkt ute, og følte jeg begynte å bli litt deprimert, altså. Fordi det, tenkte jeg på Marokko og den miljøet hvor jeg kom fra, og alle skravler og hadde morsomt. Og så hadde jeg lyst nesten begynne å gråte. Men plutselig så jeg på bordet. Og vet du hva var der? Det var en clementin fra Marokko! Det var nesten som en drøm. Kastet jeg meg over den clementinen, tok jeg den clementinen og begynte å lukte på den clementinen. Det var en spesiell følelse, fordi det er liksom noe som tilhører meg, eller det stedet jeg kommer fra. Det var veldig spesielt. Så etter det bestemte jeg at jeg må finne noen kamerater, ikke sant? Og da gikk jeg ut i byen, og så traff jeg han typen. Kjærlighet ved første blikk. Det var nesten det. På en restaurant i Oslo sentrum befinner vi oss sammen med andre menn i samme situasjon som Ali. Det vil si de har giftet seg til Norge av kjærlighet, og deretter funnet hverandre. Ironisk nok er lederen i foreningen en norsk kvinne, og hun har også noen tanker om forskjellen mellom norske og marokkanske menn. Altså største forskjellen, jeg tror forskjellen for meg går faktisk på dette med nærhet til familien. At familien er veldig viktig og veldig sentral. Men er de mer macho, eller? Nei. Ikke sånn som jeg opplever den personen som jeg har levd sammen med. De like mye tøfler som norske menn? Ikke tøfler, men det er myke menn. De vil gjerne være myke menn også. Men helst ikke sammen med gutta. Så akkurat som røykere, det er sånn utryddet art. Altså kanskje om 10 år så er vi, jeg vet ikke hvordan det, vi er kanskje de siste norske menn i gåseøynene som er i Norge igjen. Så barna våre vil kanskje oppføre seg lik gjennomsnitten i Norge, norsk mann kanskje. Så vi er utryddet rase, dessverre. Vi har kommet så langt. Dere er de siste ordentlige mennene i Norge. Det var det jeg skulle si. Så, man snakker jo om den myke mannen og likestilling, og det er veldig mye fokus på kvinnene i samfunnet her. Kan dere forstå at norske menn noen gang kan føle seg som offer? Ja, men kvinner trenger mer rettigheter enn det de har nå. Det mener jeg. Fordi uten kvinner, først og fremst, har vi ingenting. Bak hver eneste mann finnes en kvinne. Så de må ha mer frihet for å komme foran, ikke stå bak. Hva er det dere savner mest da, med den mannsrollen dere kjenner fra Marokko? Er det noe dere ønsker var annerledes da? Ja. Drømmene og fantasier. Hva mener du da? En harem med 4 koner og en hvit hest og... Der kommer du! Nei, jeg vet ikke.
Noen ganger når man kommer fra jobben, man kunne ønske for eksempel at man har... Fadig mat. Fadig middag. Ja, akkurat, ja. En god middag som er ferdig og lagt på bordet, så kommer man hjem og så kommer kona, ikke sant? Så hilser på mannen, og så tar seg sko, så vasker beinet, ikke sant? Til mannen som har slappet helt, så kommer med maten. Vær så god, min kjære. Det er bare i drømmen, dette. Men det en god drøm. Ja, det virkeligheten er noe annet. Når du åpner døra, ikke sant, så det finnes ingenting av dette. Hvis de får en brusjon, så er det heldig. Etter Kveldsnytt i Lydverket blir det gangsterrap i Sørlandsidyll. Og like før midnatt viser vi den amerikanske thrilleren Arven etter Charlie. Come on, son.